Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på andre verdenskrig og de store linjene, da, altså og forløpet. Her ser dere et bilde av for så vidt krigens gang i Europa, og spesielt av fase 1. Og da snakker vi om at det her Tyskland på sett og vis vinner på alle fronter. Og kontrollerer store deler av Europa med sine allierte. Så går vi over i da det som vi kaller fase 2, altså vendepunktene. Og i vår del av verden så er det i Nord-Afrika vi har et type vendepunkt. Vi har da kampene ved Stalingrad. Og fra 1944 så har vi da denne invasjonen av Normandie og på en måte opprettelsen av en front, en vestfront. Når vi da beveger oss i årsskiftet 1944-45, så snakker vi om mer eller mindre sluttoppgjøret. For da presser sovjetrusserne inn i Tyskland, og det samme gjelder vestfronten, da, hvor Frankrike er befridd, og at allierte styrker står inne i Tyskland. Samtidig så er det også sånn at Italia er i ferd med å løses helt opp totalt. På krigens første fase så er det sånn at det er jo angrepet på Polen som på en måte gjør at Storbritannia og Frankrike erklærer Tyskland krig. Og lenge så foregår det for så vidt da kamphandlinger til sjøs. Det er for så vidt det som er i første rekke Storbritannia og Frankrikes bidrag. Men det er klart, Polen er krigsområde da fra 1. september. Og det her bygger jo på denne ikke-angrepspakten som Tyskland og Sovjetunionen har inngått da 21. august 1939. Som gir på sett og vis tyskerne og for så vidt også Sovjetunionen litt frie tøyler i denne regionen. Blant annet så gir det da muligheter for Sovjetunionen å få land i Polen, de rykker inn i Polen etter hvert som Polen er beslått av da tyskerne, men også frie tøyler kan si i randsonen av Sovjetunionen, og spesielt da Finland. Så vinteren 1939-40 så er det jo på en måte vinterkrigen, som er på sett og vis en krig i krigen, altså, som på en måte er krigsarena. Dette oppmerksomheten kan på sett og vis på Norden, det gjør jo for så vidt at den neste konflikten etter Finland, den skjer da i Norge. Og i et koordinert angrep så blir Danmark og Norge tatt. De får jo for så vidt noe hjelp etter hvert av Storbritannia og Frankrike, og for så vidt også polakker, spesielt i nord. Men Norge blir tatt. Samtidig så, som dere ser, i mai 1940 så går også Tyskland til angrep på Benelux-landene, og etter hvert også med si, britisk støtte, så blir, altså, til tross for britisk støtte, så blir Frankrike tatt innen 6 uker. Og da begynner kan si, Tyskland, eller tyskerne å legge press på Storbritannia, at de skal akseptere betingelsene de er. Men det velger britene å stå imot, og nå begynner da det som kalles The Battle of Britain, som er da et forsøk på å få kontrollen over luftrommet over Storbritannia, sånn at en, kan si, en invasjon sjøveien er mulig. Den vedvarer utover høsten 1940, men til slutt så stopper i hvert fall store deler av denne The Battle of Britain, fordi tyskerne og nazistene da, har interesser andre steder. Og
Italia har vært på en måte hovedaktøren på Balkan, men med tysk hjelp så klarer de til slutt å legge under seg Hellas og Jugoslavia. Fortsatt så er det geriljasoldater der, og det foregår fortsatt kamper i resten av krigen. Her ser dere liksom, disse fargekodene er jo da knyttet til hvilke allierte og hvilke okkuperte områder da i perioden 1939 til og med 1940. Så blir da Balkan under aksemaktenes kontroll. Og så beveger vi oss da mot angrepet på Sovjetunionen sommer 1941. Og det er et koordinert angrep, finnene i nord, og da de tyske okkuperte områdene, og for så vidt også tyske allianser, leder et koordinert altså en krig mot Sovjetunionen. Og de vinner land gradvis, men det stopper opp for så vidt rundt de store byene som Leningrad, altså dagens St. Petersburg, og rundt Moskva. Og denne operasjonen ble jo da kalt Operasjon Barbarossa. Men det er klart, med forsyningslinjene som blir lengre og lengre, så blir det vanskeligere å føre krig mot Sovjetunionen. Men i 1942 så vender tyskerne, kan si, blikket mot Stalingrad og dagens Volgograd, altså byen ved elva Volga. Og akkurat slaget ved Stalingrad skal på en måte bli et vendepunkt i krigen. Og kan si, på retturen så er det sånn at Sovjetunionen de på en måte vinner et viktig slag ved Kursk. Og nå er store deler av den tyske krigføringen i Sovjetunionen vanskelig å gjennomføre. Og nå begynner vi på sett og vis retturen til Berlin. Hvis vi beveger oss til Nord-Afrika, så vil kartet her da illustrere hovedtendensene. Altså det er Italia, altså Tysklands allierte, som har Libya. Og ønsket italienerne har er å legge under seg Egypt og kontrollen over Suezkanalen. De lykkes jo ikke all verden, men etter hvert så kommer også tyske styrker og kanskje bidrar i det som vi kaller ørkenkrigen. Og de kjemper da mot britiske styrker i Egypt, og til slutt så får vi et berømt slag som heter slaget ved El Alamein. Lenger i vest, altså i Marokko, så ilandsetter nå amerikanere, som nå er en del av krigen, som følge av Pearl Harbor. De ilandsetter fallskjermjegere og på en måte etablerer base der. Og britene og etter hvert engelskmennene presser da italienske og tyske styrker ut av Nord-Afrika og inn på Sicilia i 1943. Og gradvis så blir halve Italia for så vidt tatt, og den delen i nord da holder fortsatt stand. Men dette er en front som hvor Italia på sånn for så vidt lir nederlag. Her ser dere et bilde fra slaget ved Stalingrad. Og det er jo de oljerike oljefeltene i Kaukasus og kan si, rundt Stalingrad som er på en måte kjernen i det forsvaret. Og Stalin spiller nå på mer sånne, kall det nasjonalistiske toner, og fører en fanatisk kamp mot fascistene. Og ved hjelp av en rekke sånne taktiske manøvre til slutt, og et sovjetisk offer, så klarer man å gjenerobre Stalingrad. Og det er på en måte blitt symbolet på dette vendepunktet. Ved årsskiftet 1944-45 så står sovjetrusserne da ved Tysklands grenser i øst og rykker stadig mot Berlin. I juni 1944 så kommer denne, kall det,
etterlengta nye fronten da, i Frankrike. Og vi får en gigantisk alliert landgang i Normandie. Det blir kalt D-dagen. Og nå får Stalin og Sovjetunionen sin avlatningsfront. Og relativt raskt så blir Frankrike frigjort. Og det er da kamper inn i Tyskland. Og når de da rykker inn til slutt våren 1945 i Tyskland og Østerrike, så faller jo for så vidt hele dette nazistiske regimet. Hitler gjør jo selvmord 13. april 1945, og drøy uke etterpå så kapitulerer Tyskland. Skal vi se spesielt på krigen i Asia, og det er jo Japan som er hovedaktøren her. Det har for så vidt vært krig i Asia over lengre tid. Manchuria da i 1931. Regelrette kamper mot Kina i 1937. Og japanernes ønske er jo å sikre seg råvarer, spesielt av olje. Men de kommer i konflikt med amerikanerne, som på en måte har også interesser i Sørøst-Asia, spesielt av Filippinene. Nå skal vi høre en professor som kommenterer akkurat da krigen i Asia. Man har stilt seg spørsmålet om hvorfor amerikanerne kom så sent med i 2. verdenskrig. De hadde jo erklært at etter 1. verdenskrig, hvor de hadde tapt så mye folk i Europa på slagmarkene der, at de ville holde seg unna europeisk politikk. Slik at det var en veldig sterk isolasjonistisk linje blant amerikanere om ikke å gripe inn i krigen. Men det lå andre årsaker til at de før eller senere likevel måtte delta, og den viktigste kanskje var den maktbalansepolitikken i forhold til Japan i Stillehavet. Japanerne hadde ekspandert kraftig etter 1. verdenskrig og efter nederlaget som Sovjet hadde, eller Russland hadde mot Japan i 1906, ved at japanerne hadde okkupert Korea, etter hvert Manchuria, Filippinene, Formosa, og de trengte veldig tidlig inn i Kina, langs kysten. Og den 2. verdenskrig i Østen startet egentlig allerede i 1937, da japanerne begynte nordfra å trenge mot Beijing. Slik at amerikanerne så en fremtid hvor de ville miste kontrollen med Stillehavet, og det ønsket de ikke. I tillegg var den tyske senkningen av amerikanske og allierte skip som frakta våpen fra USA til Storbritannia en trussel som ble verre og verre etter hvert som tyskerne utviklet sitt ubåtvåpen. Derfor var angrepet på Pearl Harbor den utløsende årsak til at krigen ble erklært fra amerikansk side, og så siden at amerikanerne førte krigen da til Afrika, Europa og over hele Stillehavet. Pearl Harbor gir japanerne et mulighetsrom, da. Og de benytter anledningen til å på en måte gå og ta kontrollen over blant annet Filippinene, men også tidligere europeiske kolonimakter, altså Nederland, England, og for så vidt effektiviserer angrepet på Kina derfra. Men det her setter dem i konflikt ikke bare med britene og amerikanerne, men også Australia og New Zealand, som støtter opp under krigføringa mot Japan. Kampene ved Midway-øyene er også et vendepunkt i denne stillehavskrigen. Og etter hvert så blir øy for øy bekjempa i hele regionen, og man nærmer seg etter hvert denne øya Okinawa, og nå kan man utføre direkte angrep på Japan, og ikke kjempe øy for øy. Og i august, altså 1945, så slipper man da
atombomber for å tvinge Japan til å kapitulere. Over Hiroshima og over Nagasaki. Her ser dere da de ødeleggelsene som en atombombe kan gi. Altså, dette er jo et område. Og så over i Nagasaki, som var da den siste byen som fikk en atombombe over seg. 9. august 1945. Og da kapitulerer endelig den japanske keiseren, og for så vidt Japan. Først da skjer det. Så kan man også spekulere om hvorfor atombomba ble brukt. Men det får vi ta en annen gang. Hvis du vil gå kanskje, litt, både repetere og litt dypere inn i ting, altså ulike deler av krigen og krigshandlingene, så anbefaler jeg da Simple History og Geohistory, som er da sånne oversiktsvideoer. Hvis du går spesielt på noen, det finnes også flere, så har jeg da vist til da vinterkrigen, Pearl Harbor, Battle of Stalingrad og denne D-dagen som eksempel. Men det finnes mange flere hvis dere ønsker mer fordypning.